Når han våkner opp til venninna, så har de sånn... Den er borte. Og da sier det sånn, har vi litt lyd? Hei, mine venn. Hei. Går det fint? God følelse. Kan du, vi kan dra ned igjen. Sjekk at du har alt du hadde når du kom opp på scenen, at alt er på plass, for jeg sender det ned igjen til damen din. Alt er bra. Alt er fint. Hva sier du? Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Hva? Hva er det som ikke er fint? Nei, er det noe du ikke finner igjen? Mobilen, eller? Nei, det er ikke mobilen. Det er ikke mobilen. Du kan snu deg rundt andre veien hvis det er vanskelig også å sjekke. Ja. Da det er noe som ikke som bare er borte, liksom. Ja. Hva er det for noe? Er det noe... Er det... Fanten. Fanten. Er fanten borte? Ja. Han har vært skikkelig fant etter han, da. Du kan ikke miste den? Nei, jeg skulle ikke tro det. Nei. Jeg ser noen som er veldig glad her nede. Yes! Den er borte. Men, nei, helt ærlig, det kan ikke bare falle av den. Nei, jeg har ikke opplevd det før, i hvert fall. Nei. Når så du den sist? Til morgenen. Til morgenen i dag, ja. Og da var den der. Men var du på toalett eller dusj? Jeg vil ikke vite det så mye, egentlig, men... Det var der i dag tidlig. Ja. Kan den ha falt av i dusjen eller noe sånt? Den har gjort det. Kunne du beskrive den i tilfelle noen? Nei, ikke gjør det forresten, men når du kan ikke, du skulle jo bli far og greie med henne. Ser du henne som står her? Er det kjæresten din? Ja. Det er ikke henne som har vært borte og bare tatt henne? Nei, jeg håper ikke det. Er du sikker? Ja, jeg må miste henne også. Du har miste henne? Men hva tror du, det blir ikke noe gøy i kveld det med uten den? Det blir drassig. Ja, det blir kjipt og greier. Kjempe drassig. Men vi snakket jo om hypnose, og mye, det er mye rart som går an. Og tror du at jeg kan få det til, at vi kan få den tilbake igjen? Håper det. Ja, vi skal gjøre det så. Så klart skal vi gi den tilbake. Vi gir den 80 cm, sånn kjempehyggelig, kjempehappig. Skal vi se hvordan han har kaktaklet dette. Hei, kan du sjekke at alt er sånn som det skal være nå? Happy birthday! Ja, det er bra. Det er bra. Ja, det er bra. Kan du vise meg bare på utsida av buksa her, så hvor langt det går der, Styr? Ja, på utsida, du trenger ikke vise på innsida, det... På uten... Nei, bare ta hånden din. Det er såpass, ja. Der har vi det, ja. Så... Det er stas. Det er stas. Ja, det er stas. Hva tror du damene sier når du kommer hjem med det greiene her, da? Det er bra. Det er bra. Har du lyst til å beholde den, eller? Ja. Ja, du vil det? Ja. Jeg skjønte det. Du skal få lov å ha den, og så skal vi... Så. Vi skal rydde scenen for et par, tre stykker, og så skal vi stå igjen med to mann. Har vi det bra? Ja! Vi tåler den humoren her, sant? Ja, det er flott. Fanten, ja.